Vi skal snakke litt om returverdier fra en funksjon. Tidligere har vi bare snakket om at en funksjon gjør visse ting, for eksempel legger sammen noen tall og skriver ut tall, men det kommer ikke noe data tilbake igjen fra funksjonen. Og det skal vi ta for oss nå snart. Men aller først, et underprogram som dette, det har mange navn i forskjellige programmeringsspråk. Vi snakker om funksjon, prosedyre, subrutine, subprogram, metode. Dette siste er kanskje blitt veldig vanlig i de siste par tiår. Dette er et virkemiddel som ble funnet opp veldig tidlig. Allerede på 50-tallet så hadde man sånne subrutiner. Og det blir da brukt alle disse betegnelsene. Det mest vanlige i Python er å snakke om funksjon, uansett om det kommer noe tilbake fra denne delen av programmet. Om det er en returverdi eller ikke, så snakker vi om funksjon. Men i praksis så vil man ofte bruke ordet prosedyre hvis det ikke kommer noe tilbake, hvis det ikke er en returverdi. Så vi bruker nok veldig ofte både ordene funksjon og prosedyre om en sånn sak som er skrevet i rødt her sånn. Det er ikke alltid så lett å vite hvor man skal plassere slike funksjoner, men da har vi den regelen at en funksjon må defineres før den kalles eller brukes. Så her så kalles da denne funksjonen, og her kalles den. Men den må altså da defineres før den kalles første gang, kanskje burde stått, før den kalles eller brukes første gang. Og det betyr altså at dette må legges over før den linja her sånn. Så det er liksom en regel når det gjelder å anvende eller definere hvor vi skal definere funksjoner. Det må være før den kalles første gang. Det andre som gjelder, det er at variabler, for eksempel A og B her da, de må deklareres før de brukes første gang. Og brukes, det betyr at dataen ser hva som ligger i variabelboksen. Det er å bruke en variabel. Og den må deklareres før det skjer. Så for eksempel her så må dataen sjekke opp hva ligger i A-boksen og hva ligger i B-boksen. Og derfor så må A og B, de må gis verdier, bygges eller deklareres før dette kallet her sånn. For her brukes A og B, og da må dette komme før det kallet her sånn. I mange språk, jeg er ikke 100% sikker på at det gjelder i Python, men når variabler deklareres på det nivået her, det vi ofte kalte hovedprogram, så er i prinsippet slike variabler synlige overalt, også inne i definisjonen av en funksjon. Så når det gjelder A og B her, så vil det være hva A og B er, har slags verdier i hovedprogrammet, når funksjonskallet skjer. Ikke når vi definerer her, men når funksjonskallet skjer. Så A og B har forskjellige verdier når vi kjører gjennom funksjonen her, og når vi kjører gjennom funksjonen her sånn. Men legg merke til altså, globale variabler, definert i det vi kan kalle hovedprogrammet, er synlig inne i definisjonen av funksjoner. Så jeg har skrevet opp det her, at globale variabler, sånne som er definert i hovedprogrammet, er synlige inne i definisjonen av funksjoner. Det betyr altså at A og B her er synlig inne i den funksjonen her sånn. Og det er derfor det gir mening å kunne skrive ut A og B her. Men vi kan
ikke for andre globale variabler. Fordi hvis vi setter at for eksempel A er lik 2 her, ja, da blir det plutselig en lokal variabel inne i denne funksjonen, og da skjules den boksen her. Så vi får på en måte to bokser som heter A, men inni her, hvis vi setter nå at A er lik 1 her, ja, da, nei, vi kan sette 2, bare for å skille fra den der. Hvis vi setter A lik 2 her, ja, da betyr det at plutselig så er den boksen her, hvor A har 1 som verdi, den blir usynlig. Så denne boksen som da blir bygget når denne funksjonen starter, den skjuler for den boksen der sånn. Og her inne så gjelder at vi må definere, deklarere den A-en før den brukes. Her brukes den, så hvis vi hadde sagt A lik 2 her nede, ja, så sier den at det går ikke an. Fordi da skjønner den at inni i den funksjonen her, så vil altså A være en lokal variabel, og den er jo da ikke gitt en verdi når vi skal prøve å skrive ut, hvis vi lager den her. Så hvis vi skal ha en lokal variabel som heter A, så bør den komme først i funksjonen. I noen programmeringsspråk så vil en slik sak som dette gjøre at den globale A-en vil forandre verdi til 2. Og det kalles sideeffekt. Da er det ikke verken returverdi, eller det kommer ikke ut gjennom parametret, og da blir det kalt for sideeffekt. Men dette er ikke mulig, og det er kanskje like bra. Dette er ikke mulig i Python, så langt jeg kan se dette her. Men en gang vi prøver å tilordne en ny verdi til en global variabel, ja, så vil dette være en lokal variabel. Så vi kan ikke endre på globale variabler inne i en definisjon på en funksjon. Vi kan bare lese, men ikke endre. Hvordan kan vi så få en returverdi fra en funksjon? I matematikk så tenker vi på funksjon at vi får noe tilbake. Vi gir inn et tall til en, ja, det vi ofte kaller en funksjonsmaskin, og så får vi et nytt tall ut. Og det skjer ved å skrive return, gjerne da i slutten av funksjonen, return, og så kan det for eksempel være A pluss X. Jeg tror ikke det behøver å være parentes, men det gjør det kanskje litt tydeligere. Så hvis vi skal returnere, gi tilbake en verdi fra funksjonen og til hovedprogrammet, ja, da setter vi return, og så kommer da et eller annet uttrykk. Og det behøver ikke bare være tall. Det kan godt være str, en tekststreng. Det kan godt være en boolean. Men da bruker vi altså ordet return, også et uttrykk, og det er da gjerne i slutten av funksjonen. I praksis så vil vi da i hovedprogrammet ha en variabel er lik, altså en tilordningssetning, hvor da dette står som hele eller en del av et uttrykk. Men jeg har bare lyst til å ta med en ting her. Det er lov til å sette dette f av uten at vi bruker denne return-verdien til noe som helst. Det er lovlig. Men la meg ta det litt etterpå. Jeg bare tar bort den return her nå. Det som er litt viktig å merke seg, det er at med en gang vi kaller en funksjon, eller det vi noen ganger kaller prosedyre, da det heter funksjon, så overlater vi flytkontrollen, programkontrollen, til denne funksjonen, og da starter den øverst, og så jobber den seg nedover, og når den kommer hit, så gir den da programkontrollen til neste linje her sånn. Og så gjør den denne linjen her, og så kommer en ny programkontroll, og da visker vi bort disse og tegner nye piler.
Så når programkontrollen har kommet hit, ok, da sender den programkontrollen øverst til denne funksjonen, jobber seg nedover, og når den er ferdig, så gir den kontrollen til linja etter. Og der står det ikke noe, så da er programmet her ferdig. Det som er lurt, det er å lage eller løse oppgaver hvor man har bitte små lekeprogrammer som dette, og så trener seg på å finne ut hva er det som blir skrevet ut av dette programmet. Og når man da har fått til det, så har man liksom skjønt litt grann hvordan dette her fungerer. Men da skal vi ta ørlite grann et eksempel på sånn returverdi. Her har jeg et lite eksempel hvor en funksjon returnerer en verdi. Først så i hovedprogrammet her så lager vi oss to variabler og gir de verdiene 2 og 4. Og så har vi da et kall på en funksjon som heter finn minste. Og ja, jeg ser jeg har skrevet finn minste her, da får jeg ta bort den der kanskje. Sånn. Og når vi da har en sånn returverdi, da er det vanlig å ha en tilordningssetning, slik at denne returverdien legges ned i en boks. Og det denne funksjonen nå gjør, det er å finne den minste av de to som kommer inn. Det er to parametre her. Og hvis x-en er mindre enn y, så returnerer vi x-en, da er den minst. Ellers så returnerer vi y, for da vil y være minst. Så det er veldig kort funksjon, men det blir enda kortere å bare skrive finn minst av de to. Og så skriver den ut da hva verdien til denne variabelen minst er for noe. Jeg lurer på om ikke dette her hadde gått bra med strenger også, for da tror jeg at man sammenligner alfabetisk. Men ok, det er ikke så farlig. Det viktige er nå at vi skjønner at en sånn returverdi fra en funksjon, den legger vi gjerne ned i en variabel på den måten her sånn. Så en funksjon, den kan altså gjøre noe uten å returnere en verdi, det er det vi har sett på før, men den kan også finne en eller annen verdi og returnere den verdien. Og det er den bruken av funksjonen som vi gjerne har i matematikk, at det er et eller annet som kommer ut av funksjonsmaskinen. Vi skal jobbe mer med dette, men da er i alle fall dette med return introdusert. Her har jeg da tastet inn dette programmet, og jeg har lagt funksjonen først i programmet, og det er A og B. Og det denne da gjør, det er å finne minste av A som er 2 og B som er 4. Så kan vi prøve å kjøre den. Og da dukker det opp her at den minste er 2. Så det stemmer forbløffende. Ok, da gir vi oss der.